Kjerneregelen. Kjerneregelen dreier seg om derivasjon. Og kjerneregelen dreier seg om derivasjon når vi har en sammensatt funksjon, og vi kan skrive f av x på formen g av y, altså at f av x er sammensatt av en funksjon g av u, der u igjen er en funksjon av x. I det tilfellet så er den deriverte av f av x med hensyn på x, den er gitt ved g-derivert gange u-derivert. En alternativ måte å skrive dette på er ved hjelp av differensialnotasjon. Og da blir dette og dette nøyaktig det samme, men da sier vi her eksplisitt at vi deriverer f med hensyn på x. Vi sier her eksplisitt at vi deriverer u med hensyn på g av u med hensyn på u. Og vi sier eksplisitt at vi deriverer u med hensyn på x. Så her er nok differensialnotasjon en vel så godt alternativ som denne notasjonen. Så kan vi spørre oss, hvor kommer denne kjerneregelen fra? Jo, den kommer fra definisjonen av den deriverte. Og definisjonen av den deriverte er gitt ved denne ligningen som vi lærte om i en tidligere video. Og den sier det at deriverte i et punkt, det er en grenseverdi når vi tar tilveksten x går mot 0. Det ser vi her med limit delta x går mot 0 når den tilveksten går mot 0. Og når den blir veldig, veldig liten, såkalt infinitesimalt liten, så blir den tilveksten der, ofte bruker vi å skrive da dx, og dx er på differensialform. Så den lille d-en, det betyr at den der tilveksten derifra til dit, som er ganske stor på det bildet her, har blitt veldig, veldig liten. Det betyr geometrisk sett at den trekanten her, som er stor når delta x er stor, den blir da veldig liten her nede når dx blir infinitesimal liten. Og da blir det ikke sånn at vi har gjennomsnittet over to punktlengder, men da er det sånn at punkter går mot hverandre og overlapper, og da får vi altså stigningstall i et punkt i stedet for gjennomsnittet mellom to punkt. Så det her er altså en grenseverdi, og i denne sammenheng så kan det være vel så fornuftig å bruke differensialnotasjon. Så den deriverte f derivert av x, kan vi heller kanskje skrive den på differensialnotasjon, df av x dx. Og om du bruker den måten eller den måten å skrive det på, det er for så vidt hipp som happ og spørsmål om smak og behag. Men av nevnte grunner så er da det hensiktsmessig i en del sammenhenger å bruke dx, som for eksempel her, for da er vi helt eksplisitt hva vi deriverer med hensyn på. Det er ikke fullt så lett å forstå utifra denne notasjonen. Så skal vi gjøre en liten huskeregel på hvorfor kjerneregelen er som den er. Dette er ikke noe bevis, men en huskeregel. Huskeregelen. Og da tar vi df av x, dx, og starter med venstresiden. Og så skriver jeg det her bare opp en gang til. Df av x, dx, og så ganger vi med 1. Og så kan vi bruke oss det faktum at 1, det er det samme som du delt på du. For alltid sånn at når vi har noe delt på det samme noe, så er det alltid like 1. Altså for eksempel 1 er lik 9 delt på 9, og det er også det samme som 7 delt på 7. Så bare vi har det samme opp og nede, så er det alltid lik 1 uansett. Og det samme gjelder også om vi har en liten størrelse, en differensialstørrelse du, så det er også det samme. Så setter vi inn da den eneren her, da setter vi den bare inn her, og så får vi det f av x, dx gange 1, som er du, du. Så benytter vi oss av det faktum at 7 gange 3 er det samme som 3 gange 7. Altså at rekkefølgen vi gjør multiplikasjon på spiller ingen rolle. Så 7 gange 3 er det samme som 3 gange 7. Det betyr at vi kan flytte du-en dit først, og ta dx-en dit nå. Vi bare bytter rekkefølgen. Så gjør vi det, og så tar vi også benyttelse av at det
f av x, det er jo samme som g av u. Så da får vi df av x, det er samme som f av x er jo samme som g av u. Del på, og så går den dit, det er u. Og så er det her du delt på, og så går x-en, dx-en dit. Så har vi dx der. Med andre ord, da har vi dette og dette, ser vi er det samme. Så her har vi hjelp av en manipulasjon av differensialer. Ikke bevist, men derimot som en huskeregel, at sånn ser kjerneregelen ut. Skal vi gjøre det her på en strengt matematisk måte, da må vi gå tilbake til definisjonen og sette inn, og det er ganske teknisk, så det hopper vi over. Alt dette her ble fryktelig teoretisk, så la oss ta et konkret eksempel. Og her har vi et eksempel. Her har vi en f av x, en funksjon. Og da vil jeg skrive den her på en litt annerledes måte. Vi har altså f av x, la oss bare starte med å skrive opp. F av x er lik x i andre pluss 2 opphøyd i tiende. Og vi skal finne en derivert av den der med hensyn på x. Og da har jeg lyst til å skrive opp den her på en annen måte, nemlig at g av u, det er det samme som u opphøyd i tiende. Så vi ser at disse to funksjonene er like dersom u er det samme som x i andre pluss 2. Da ser vi at disse funksjonene der er like, akkurat sånn som vi sa her nå, at f av x skal være lik g av u. Jo, men det ser vi jo her, at f av x er lik g av u, dersom u er lik det her, og dette er det vi kaller kjernen. Ok, men da har vi det vi trenger, for da bruker vi kjerneregelen, derivasjon. Så sier kjerneregelen at f derivert av x, det er det samme som g derivert av u, gange u derivert. Da skal jeg altså u-derivere g-en av u, det blir u i tiende derivert. Og da skal jeg u-derivere den der, og så skal jeg x-derivere u-en. Og da skal jeg altså ta x i andre pluss 2 derivert. Ok. Og det her blir på en vanlig måte 10 ganger u opphøyd i 10 minus 1 gange, skal jeg x-derivere den her, som blir 2x. Og nå må jeg sette inn for u. For her har vi en niks mellom u og x, og jeg vil jo bare ha x til slutt, til 7 og sist. Så da blir det her, setter jeg også 10 ganger 2, det blir jo 20, 20 ganger x, og så blir det u i niende, og u er det her, x i andre pluss 9. To strekk foran, og to strekk bak. Så her har vi brukt kjerneregelen til å finne den deriverte til en sammensatt funksjon, og vi har derivert f av x, denne funksjonen, med hensyn på x, ved hjelp av kjerneregelen.